Velkommen til denne mindfulness-meditasjonen, som vil gjøre deg mer oppmerksom på hva det er som finner sted i ditt ytre og indre rom akkurat i dette øyeblikket. Vi lever i en hektisk verden, fylt med en mengde inntrykk hvert minutt. Våre tanker, følelser og fysiske sansninger får derfor ofte liten bevisst oppmerksomhet, helt til de ikke lenger er mulig å overse. Så unn deg dette lille pusterommet til simpelthen å stoppe opp og kjenne etter. Du behøver ikke anstrenge deg for å slappe av eller forestille deg bestemte ting, da hensikten kun er å bli klar over og utforske det som allerede er til stede. Så sett deg godt til rette. Skru av alt som kan forstyrre. Senk skuldrene og lukk øynene. Ta et par dype pust for å lande i her og nå. La pusten få være akkurat slik den er. Uregelmessig, jevn, kort. Bare følg luften inn så langt ned den går, og la den strømme ut igjen. Gi deg tid til å fokusere på luftstrømmen, uten å styre eller kontrollere. La så bevisstheten din gli over til rommet du sitter i. Lytt til lydene som dukker opp, i tillegg til min stemme. Hvis det er stille, så lytt til stillheten. Legg merke til lydene som stiger opp. Eller plutselig er der, og så forsvinne. Hør på stillheten mellom lydene og mellom ordene. Bare vær til stede i lydrommet uten å prøve å stanse eller forandre noe. Følg lydene som helt på egen hånd dukker opp for en kortere eller lengre tid, for så å oppløse seg.
Bli så bevisst på kroppen din. Legg merke til hvordan du sitter. Hvordan det føles der kroppen møter underlaget. Kjenn hvordan det føles der ryggen lener seg mot bakgrunnen. Kjenn etter hvordan det kjennes annerledes ut der huden er dekket av klær og der den er naken. Hvordan kjennes luften mot naken hud? Kjølig, varm, fuktig. La så bevisstheten vandre inn i det rommet som oppleves å være inne i deg. Et stort, åpent rom. Kjenn etter de fysiske følelsene i kroppen. Er det steder som tiltrekker seg din oppmerksomhet? Steder som er anspente, gjør vondt, er kaldere eller varmere, er urolige, verker eller sprenger? Begynn øverst i hodet og skann kroppen nedover for å bli bevisst på hvordan kroppen din har det akkurat nå i dette øyeblikket. La alle kroppsfølelser, uansett hvordan de oppleves, få tillatelse til å være der. Fortsett nedover nakken og halsen. Skuldrene. Ryggen. Brystet. Magen. Bekkenet. Lårene. Knærne, helt ned til tåspissene.
Kjenn etter hvilken steder som ønsker å få din oppmerksomhet. Bli følt og anerkjent. Se om du kan tillate å bare føle kroppens sansninger, uten å forsøke å dempe, bli kvitt noe eller skyve bort. Bare hvile og tillate alt som kroppen vil gjøre deg oppmerksom på. Kanskje blir noen kroppsfølelser sterkere, og andre følelser som sorg eller sinne dukker opp. La de også få sin plass, og se hva som ellers dukker opp. Du vil oppleve at tanker, ord, bilder og minner også er til stede i det indre rommet. Vær bevisst på hvordan de kommer og går. Prøv å bare være vitne til hva som viser seg. Uten å hoppe på en tanke eller et bilde og involvere deg i det. Se om du kan finne balansen mellom å ikke dytte bort eller fortrenge, og samtidig ikke gripe fatt i og bli fortapt i innholdet. Vær i vitneposisjonen, som er bevisst om alt som kommer og går. Legg merke til stillheten og det åpne rommet når en tanke eller et bilde glir vekk og noe nytt ikke er oppstått.
Noen ganger vil du begynne å følge en tankerekke, eller begynne å tenke på et minne. Men etter en stund vil du oppdage det og kunne gå tilbake til vitneposisjonen. Hvil en stund som vitne og legg merke til den indre aktiviteten. Tanker, ord, setninger, minner og bilder. La de komme og gå. Observer uten å gripe inn. Til slutt, vær bevisst hele det indre rommet, med alt som finner sted i dette øyeblikket. Samtidig, vær bevisst om det uendelige ytre rommet rundt kroppen din. Føl om du kan kjenne grensen der det indre rommet møter det ytre. Tillat deg selv å hvile i dette rommet. La alt få være akkurat som det er. Ingenting som må gjøres. Ingen steder å gå. Bare være til stede og tillate.